Ja, hei! Da skal vi på tur på fjellet i Troms, eller hvor som helst ellers i Norge. Dagstur, kanskje litt langt til fjells, men vi skal ha med oss det vi trenger for å klare oss ut i ett døgn, og klare å berge livet hvis det skulle skje noe. Så nå skal jeg gå gjennom det som jeg alltid har med meg når jeg er på fjellet i Troms. Jeg har en dagstursjekk, passe stor, som jeg er veldig glad i. Og så har vi det vi skal ha for å ha muligheten til å holde oss varme. Og da er det jo ull som gjelder. Jeg har jo på meg ull når jeg skal på tur. Så jeg har alltid med meg ullskift. Her har jeg to gode ulltrøyer, altså undertrøyer, som jeg legger bort nederst i sekken. Jeg ruller alt sammen sammen. Så har jeg en ulllue og en turtle, en sånn hals av ull, som jeg legger sammen her nede. Og så har jeg med meg tørre votter og tørre ullsokker. Nordnorske, heimstrikka, heimkarra og heimspunne votter og sokker. Kommer tilbake til votten. Og så har jeg alltid med meg fjellduk. Ikke sånn isolert, men bare en helt vanlig tynn fjellduk. Ofte den på høykant ned, for da blir det litt sånn god plass. Og så har jeg med meg et sitteunderlag av ull. Jeg synes de plastunderlagene, de fyker så fort av gårde med vinden. Og så mister du den, og så blir det i tillegg litt plastforurensning. Den her kan du også stappe ned i buksa hvis du skulle bli lut og trenger litt ekstra isolasjon. Sånn, og så har jeg en kompakt dunjakke. Sånn liten, tynn, men utrolig høy varmeverdi, slik at jeg tar den utenpå det tørre ullundertøyet når jeg skifter. Jeg blir alltid veldig svett på tur, så jeg skifter på toppen. Så har jeg denne fantastiske bolen her, som også er strikket av en lokal kvinne her ved kysten, hun Else, som selv karret og spant. Den er helt fantastisk, og har en veldig, veldig livsgivende effekt. Den er så god og varm. Og så har jeg en veldig lett vindjakke Windbreaker i Gore-Tex. Det kan selvfølgelig også være i bomull, men denne her er veldig kompakt og liten. Sånn, da har jeg det jeg trenger egentlig for å kunne skifte og holde meg varm og tørr og vindtett. Og så har jeg varm drikke, en liten termos, ikke alt for stor, som er liksom turtermosen. Og her har jeg vanligvis kaffe eller kakao. Og for at jeg skal ha noe å erstatte væsketapet med, så har jeg med meg en flaske med ca. en liter. Og da tar jeg med meg glovarm solbærsaft. Og så er det et lite triks som jeg lærte som barn. Og det er at jeg tar den flasken, og så tar jeg vottene utenpå. Og da har jeg varm solbærsaft veldig lenge. Og så har jeg de mest fantastiske varme vottene, når jeg da raster og trenger varme votter. Så der har jeg de to drikkeelementene. Og så er det over på hvis det skulle skje noe gærent. Jeg har alltid med meg spade for å kunne grave meg ned. En god og sterk spade. Pass på å ha med håndtaket, eller setter jeg utenpå. Så har jeg sondestang, den ligger i bilen. Og så har jeg alltid selvfølgelig kart og kompass. Det må du ha. Kompasset pleier å legge i topplokket, sånn at det kan festes i snora. Og så har jeg kartet lett tilgjengelig, og der er det en sånn fin lomme her på sekken. Så jeg legger kartet der. Og så har jeg kompasset i denne lomma her, og så fester jeg det i en sånn liten hake som er en liten krok som er inne, slik at det detter ut når jeg åpner den. Så det var kart og kompass, og så har jeg denne her i posen her, som jeg kaller for nød og nøtter. Der har jeg et elastisk bind, for det tilfellet at jeg skulle vrikke, eller noen skulle vrikke foten. Jeg har litt gnagsårplaster, og i den esken har jeg også noen tabletter smertestillende. Her har jeg fire tabletter med Pregabalin Forte. Så har jeg litt helt vanlig plaster, og litt Norgesplaster som ligger rundt det heftplasteret her. Sånn at jeg kan plaste et sår og plaste et knagsår. Så har jeg litt dopapir. Og så har jeg et multiverktøy, så jeg kan mekke på skiene hvis det skulle skje noe gærent med ski eller sekk. Og så har jeg, for å kunne holde varmen hvis jeg må grave meg ned, så har jeg to T-lys og to lysestumper. Og så har jeg en eske fyrstykker, og så sniker jeg med noen sånne tennposer, for hvis jeg skal gjøre opp bål, så går det så utrolig mye greier. Hvis det er litt vått og litt guffent, så er det veldig lett å tenne opp, men det veier ingenting.
Og så en turkopp, sånn at jeg kan spise snø eller lage meg litt vann av smeltet snø. Alt i hodelykt. Den legger jeg også i topplokket, så jeg lett får tak i den. Så har jeg et reservebatteri til mobiltelefonen. Det er jo en sånn type som også er en lykt. Og en nødblink faktisk, hvis man vil trenge å bruke det. Og da må du selvfølgelig ha en liten kabel som går til mobilen der. Nå kan jeg klare meg lenge med et strøm på mobilen. Så har jeg en nylonsnor. Altid greit å ha hvis du skal reparere noe. Og så har jeg en sånn reim som jeg også kan bruke til for eksempel å reparere ski. Og her har jeg en pose med kornblanding, nøtter og rosiner. Valnøtter, hasselnøtter. Og det er sånn kraftfôr som er godt å trøste seg med når man er sulten og sliten. Og så kan det vare et helt døgn når det gjelder kaloriene du trenger. Så den posen der, den veier ikke stort. Den har jeg altså alltid med meg i sekken. Og da føler jeg også at jeg kan være til hjelp for andre hvis det var noen som skulle ha skadet seg. Og vi må vente på hjelp. Og så har jeg med meg en god kniv. Hvis jeg skal på sånn tur hvor det blir litt båling og kanskje grilling og sånn, så tar jeg alltid med meg en samekniv, fordi de er så utrolig brukbare og anvendelige til så mye. Eller hvis jeg bare skal på en tur hvor det ikke er trær og ikke skal lage bål, så kanskje bare en litt mindre tollekniv i tillegg til multiverktøyet. Senderen mottakeren. Den har jeg med. Selv om jeg ikke skal gå i skredfarlig terreng, så kunne det hende at jeg kom i en situasjon hvor det var noen som var tatt av ras, hvor jeg skulle være til hjelp, eller at jeg ble fristet til å gå en liten topptur. Der ligger den, og så har jeg selvfølgelig matpakke. God gammeldags aluminiumsboks. Og der har jeg en god matpakke med brødskiver, og så har jeg selvfølgelig den obligatoriske norske kvikklunsjen og en liten kraftpakke. Og så har jeg en appelsin. Sånn. Pang smash, og da går det fint i sekken. Nå kan jeg selvfølgelig legge, hvis jeg nå har en ekstra genser på meg når jeg skal gå nå, eller at jeg har på meg en kraftig Gore-Tex-jakke som blir litt varm, så kan jeg legge den på toppen her. Dette her er også, veier ikke mer enn det du fint kan klare å bære. Og nå er du altså så utrolig mye tryggere. Hvis det nå skulle skje noe, og det var noen på din vei som trengte hjelp, eller du selv trengte hjelp, og så har jeg en refleks her. Fordi at da har jeg en refleks på sekken, og hvis det kommer letemannskaper, og det er litt dårlig vær, eller det er litt mørkt, så er den synlig på mange kilometer avstand når de bruker sine kraftige lyskilder. Det gjelder også helikopteret. Sånn. Der var vi. Jeg skal selvfølgelig ha på meg litt mer enn dette her, men den sekken er en livsforsikring. Nå kan jeg klare meg ute et døgn på en god nordnorsk vinterdag. Jeg kan holde meg varm hvis jeg fikk i beinet. Jeg kan legge noen som har skadet seg i vindsekk, by på tørt tøy, by på varm drikke, by på litt smertestillende, og nærhet og omsorg til hjelpen kommer. Det kan redde liv. For er du ute i fjellet, så kan en liten tue velte stort lass. Og den største trusselen mot oss alle når vi er ute, uansett i nord eller i sør i Norge, det er at hvis vi mister litt kontroll fordi vi har brukt en ankel eller forstuet et håndledd eller slått oss i huet, det er at vi blir nedkjølt og dør av nedkjøling. Det gjør du ikke med denne sekken her. God tur, folkens. God trygg tur. Ta vare på hverandre og nyt naturen. Takk.